Forrige gang på Total Drama Island. En rømt psykomorder terroriserte camperne våre med sin skumle kjøttkrok og megamorderiske motorsag. Det var en god del hyling, særlig med tanke på at hele greia egentlig var en avansert spøk. Jeg elsker denne delen! Duncan var den eneste som psyka ut psykoen. Men den endelige seieren gikk til Gwen, som på en eller annen måte endte opp på kjøkkenet med en virkelig psyko. Noe som sendte kyllinghjerte DJ hjem med taperbåten. Bare 7 campere er igjen. Hvem vil vinne? Hvem vil tape? Hvem trenger en rabiesprøyte takket være dette utakknemlige lille? Finn det ut i denne episoden av Total Drama Island. Hei mor og far, jeg har det bra. Dere to kan slappe av. Dere spurte hva jeg ville bli. Nå har jeg svaret og er på glid. Jeg vil jo bli kjendis. Leve livet i sus og dus. Bli med meg en tur, for jeg er fus. Jeg vinner og ingenting kan stanse meg på min ville vei. For jeg vil jo bli kjendis. Na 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 na. Jeg vil jo bli kjendis. Jeg vil jo bli kjendis. Total Drama Island. Ville blomster til en vill og gal jente. Ja, som den type du forlater til den visse død i hendene på en motorsagviftende psykomorder med en krok? Jeg forlater deg? Aldri i verden! Var det ikke nettopp en 150 kilos moroklump som snakket med deg? Jeg er bare 148. Noen satte opp en felle. Eller 2. God morgen, campere! Eller skulle jeg si fangstfolk? Klar for dagens utfordring? Utmerket! Så la oss snakke mens vi spiser, ok? Han kommer og slipper oss løs igjen, ikke sant? Godt sikta! Lim? Campere, det er bare 7 igjen av dere på Total Drama Island. Etter kveldens dramatiske bålseremoni vil det bare være 6 igjen av dere. Vi nærmer oss slutten, folkens, så opp med humøret. Hva vinnersjansene mine er? Jeg vil si temmelig gode, ass. For den som ikke stemmer på meg er en død mann. Hører dere etter der ute, alle som er stemt ut? Hvis dere ikke stemmer på meg, skal jeg finne dere. Jeg er så gira! De siste 7, og jeg skal gå hele veien, dere. Woohoo! Jeg tror jeg har en god mulighet til å vinne. Jeg ble elevrådspresident 2 år på rad og holdt ikke engang en tale. Dette fikser du, kompis. Woohoo! Dagens utfordring handler om å gjøre som denne provinsens store bønder og viltvoktere. Hver av dere har 8 timer på å fange et dyr. Jeg har Et vilt dyr som dere må ta med tilbake til campholdet. Uskadd. Bønder og viltvoktere må ofte omplassere dyr til deres eget beste. Og til campernes beste. Til mitt beste. Det er mulig jeg må grille dyret mitt. Jeg sulter jo i hjel. Artig at du skulle si det, Gwen. Premien for å vinne dagens utfordring er et måltid med alt av yndlingsmaten din. Jeg er sikker vinner. Så du skal ikke spise det? Jeg kan ikke tro jeg er en av de siste 7. Kan du se foran meg? Vinne? Det ville vært helmaks. Woohoo! Alle andre her fortjener det mye mer enn jeg gjør, da. Utenom Heather. Hun er skikkelig slem. Men jeg er ikke redd for henne. Owen! Er du snart ferdig der inne? Nesten ferdig.
Alle sammen, velg et dyreoppdrag. Ekorn. Frosk. Vaskebjørn. And. Bever. Hjort! Ja, den er i boks. Bjørn. Fleiper du med meg? Det er det eneste dyret igjen. Disse halvautomatene fikk søte lille froskene bitte babygokken. Og jeg skal liksom fange en bjørn med mine egne hender? Du får 60 sekunder i båthuset til å hente utstyr som kanskje kan hjelpe. Hvis det ikke er en dyretrener og en zebratemmer der inne, tror jeg nok ikke det er nok. Dette er vanvidd. Jeg tror ikke jeg har sagt hva straffen er ennå. Jeg bryr meg ikke. Jeg tar den. Taperen vasker felles toalettene. Sorry. Jeg tror jeg spiste for mye av det deilige limet. Ja vel, campere. Dere har bare 1 minutt i båthuset til å finne dyrefangerutstyret deres. Skal du fange en vaskebjørn med en slegge? Du bør kanskje ombestemme deg. Du har et poeng. Au! Au! Jeg har tørkerull! Ja! Woohoo! En lerretsekk! Du bør ta patent på den. 10 sekunder gjenstår. Unnskyld meg, sorry, gi rom. Er det lova? Kan hun bare... Andemat? Ja, det kan funke. Og jeg tror det fortsatt er fisk i denne. Da kan du få den. Og PS, den holder ikke for en bjørn. Jeg vet ikke. Jeg tror jeg har en sjanse. La oss si det sånn. Hvis jeg ikke trodde jeg kunne vinne, tror dere virkelig ville vært i dette hølet? Finne meg i motbydelig mat, gigantinsekter og kameraer i trynet konstant er en ting, men Heather? Bare $100,000 kunne fått meg til å bo sammen med henne. Jeg antar jeg er favoritten til å vinne. Jeg mener, se hvem som er igjen. Rare goth-freaken, en kriminell, en fjertemaskin, en partygutt, et psyko-slangebeist og Leshona. Og det eneste som er et pluss for henne er at hun ikke har noen fiender. Whoop-de-doo! Vi er ikke her for å få venner. Vi er her for å vinne. Og det er nøyaktig det jeg har tenkt til å gjøre. Hei, bestikkreier, gamle brødskive, leppestift, stort stykk krok. Bingo! Bedøvelsespistol. Folkens, se! Kan du være snill og sikte andre veien? Er alle klare? Ja! Nei! Start nå! Hør nå, Heather, hun var min konkurrent. Og uansett hvor kvalm det gjorde meg, var jeg bare nødt til å jatte litt med henne. Du kan få låne motorsagen min når jeg er ferdig. Supert! Bjørn kan bruke den til å flå meg levende etter at han er ferdig med å banke meg. Takk! Vel, jeg fikk med meg noe som kanskje kan hjelpe deg. Hvorfor vil du hjelpe meg? Fordi hvis du slår deg sammen med meg, skal jeg få deg med til de siste 2. Ikke interessert. Gjør som du vil. Jeg gjør vanligvis det. Hun kommer tilbake. Bare vent. Kom her, Gokkekakken. La oss bli ferdig med dette. Kom og spis. Sist jeg sjekket, bagget ender. Dette kommer til å bli alt for lett. Jeg tror jeg har like god sjanse på seier som hvem som helst, og jeg skal ikke la noen komme i veien for meg, så det. Jeg skal bare fortsette å vinne usårbarlighet, så den kua Heather ikke kan stemme meg ut. Manipulerende pest og plage har prøvd å bli kvitt meg ukesvis. Ja, den frosken skal få svi.
Hør, jeg er ingen bjørnehvisker, men jeg har noe søppel her, så bare kom og få den. Hallo? Jeg har ikke hele... Hei, kompis. Hei, lille venn. Kom igjen da, så går vi en tur. Så det er sånn det skal være. Jeg vil ikke det skulle bli sånn, men... Det skulle man ikke trodd. Jeg bør absolutt vinne. Greit, du vet den gangen jeg kledde meg ut som bjørn og liksom skremte alle, og jeg var helt grrr, og de var helt redd meg! Hvis noen andre hadde kledd seg ut som en bjørn, og det ikke var meg, ville jeg ikke blitt redd i det hele tatt. Jeg ville visst det. Noe som gjør meg smartere enn de er. Og hva sa jeg at jeg har en IQ på 188? For det har jeg! Heather, vent da! Jeg hater denne teiteserien! Naturalisten er i ett med naturen. Han er en del av den. Å få øyekontakt med sine medskapninger skaper fred. Skaper brorskap. Vi er ett, lille venn. Ja, vi er ett. Og du er det eneste som står mellom meg og seier. Allikevel elsker jeg deg. Wow! Det gjør vondt! En bjørn. En bjørn! Jeg bare lurer på hvordan i all verden jeg skal fange en bjørn. Lukk opp buret! Lukk opp buret! Ja! Jeg vinner middagen. Ja! Gi meg andesuppe. Pekingand. Dank à l'orange. Sjokoladepudding. Nei, sjokoladeand. Jeg vinner! Lukk opp buret! Gi deg nå! Så, hva syns dere om det? Gwen har vunnet. Hei, vertmann. Kom med maten. Husk på, den camperen som fanger sitt dyr sist, vasker toalettene. Ja, jeg har jo ikke noe annet å gjøre. Jeg kan godt hjelpe deg å fange en bjørn. Kjære. Han er ond, manipulerende, sleip og fullstendig uberegnelig. Jeg liker måten han tenker på. Og siden jeg seriøst ser etter en ny allianse, velkommen herr Slemming. Beveren! Ikke få meg sint! Dere vil ikke like meg når jeg er sint. Ups! Ja, genialitet er arvelig i familien og psykoterapi. En gang
gang på familiegrilling kuttet onkelen min av seg øret med en biffkniv for å etterape Van Gogh, for han er liksom veldig kunstnerisk. Men han trakk seg da han var halvveis, og det liksom bare hang der. Det var så ekkelt. Jeg sverger på at jeg tror noe hadde havnet i salaten min. Kom igjen, frosken. Det er Gauda. Å nei, du lurer ikke meg, frosken. Jeg kommer ikke bort dit. Vil du ha denne osten? Da kommer du bort hit. Ja vel. Ett skritt til. Men da er det nok. Frosken, du leker med feil søster. Naturalisten vil gjerne at ekornet skal høre på sunn fornuft. Naturalisten vil gjerne påpeke at i moder jords øyne er vi alle ett. En kjærlighet, ekorn. Jobb med meg! Du tar livet av meg her! Her. Nei, du skjønner det som skal skje er at jeg går inn i en allianse med deg, og du hjelper meg med å fange bjørnen. Det som ikke skjer er at jeg tar på meg et hjertekostyme. Hvor fort kan du løpe? Hva så? Du stiller ikke meg et lass med teite spørsmål. Du tar på dette. Bjørnen tror du er en hjort. Du løper vekk og fører ham til campplassen. Hvor fort kan du løpe? Jeg vedder på at du er raskere, men det jeg vil gjøre er følgende. Bare lede bjørnen inn i buret. Jeg vedder de fleste andre tullingene allerede har fått dyrene sine tilbake til campen. Det er ikke så mye tid igjen. Det er dette som kalles vinn-vinn. Hun lykkes, og jeg har en allianse. Hun taper og blir spist av en bjørn. Wow! Det der ser godt ut. Lukk opp buret! Hei sann, imponerende. Og ingen rabies. Jeg har tenkt å ta meg en dusj. Gratulerer så mye, folkens. Jeg antar de bare er sjalu. Jeg har det. Det var kanskje en dårlig start, men jeg har endelig skjønt det. Izzy er en skarpskytter. Banzai! Ja! Har du sett Heather? Hvem? Omtrent så høy, langt mørkt hår, sexy, iført hjortehorn. Ups! Så hva skal du ha først? Jeg vet ikke engang hvor jeg skal begynne. Chris, lukk opp buret! Vi naturalister godtar ikke nederlag! Lukk buret! Lukk buret! Er du sikker? Lukk det! Nei, men hallo, Gakken. Å, for en søt liten vaskebjørn du er. Ved siden av de søte beverne. Jeg er en naturalist! Du er sikker på at du ikke vil til sykestua for å få den rumpepila fjernet? Ikke før psykoslangebeist er ute. Dere har alle avgitt stemmene deres og gjort deres valg. Når jeg sier navnet ditt, kom frem og få marshmallowen din. Den camperen som ikke får en marshmallow i kveld, må øyeblikkelig dra til skammens brygge for å ta taperbåten og dra. Det betyr du er ute av konkurransen, og du kan ikke komme tilbake. Aldri! Den ene tingen jeg blir glad for å aldri se igjen, er sjefs mat. Helt klart maten. Maten! Den er det verste. Mest stinkende, Ekleste! Motbydeligste, Eldste. mugne. tammeste, Dårligste! mest motbydelig søl jeg noen gang har vært nødt til å spise. Og toalettene! Så du de avlukkene? Jeg tror ikke det har vært vasket på 35 år! Og
fy, de stinker! Og jeg mener stinker. Den første marshmallowen går til Jeff. Owen. Leshane. Duncan. Heather. En marshmallow, 2 deltakere. Izzy, Gwen. En av dere har hatt sin siste natt på Total Drama Island. Kan du ikke bare gi den til Gwen, da? Nei. Vi må alle dra en gang, ikke sant? Du kan kline med meg først, hvis det gjør saken litt bedre. God natt, alle sammen. Takk for at dere var med. Som taperen innser du vel at du fortsatt har ugjorte arbeidsoppgaver. Duncan, jeg forlanger dine tjenester. Denne dusjen er motbydelig. Leshana tok sikkert 3 froskesølerensedusjer i dag. Ikke glem å skure skiten med Gwens tannbørste. Ok, hvorfor tok Leshana... Hva skjedde med lammelsen din? Det kommer seg sakte, som minner om at du fikk meg skutt. Noe du aldri skal få lov til å glemme.